Velkommen til denne filmen der vi skal se på hvordan du bruker rubrikker i Teams. Rubrikker, det er en måte å sette opp vurderingskriterier i ulike grader av måloppnåelse. Nå skal vi se hvordan vi gjør det i oppgaveverktøyet i Teams. Jeg går først bort til venstre og trykker på oppgaver, men jeg kan også velge oppgaver på toppen av siden. Trykker på oppgaver, og så velger jeg opprett. Så velger jeg valget oppgave, og da kommer jeg inn i selve oppgaveverktøyet. Her må jeg nå skrive inn en titel og selve oppgaveteksten. Det har jeg gjort nå. Jeg har lagt inn en titel, vurdering av presentasjon, og så har jeg lagt ut en instruksjon knyttet til selve oppgaven. Jeg har muligheten til å legge til flere ressurser ved å linke de til oppgaven, hvis jeg vil det, ved å trykke på her «Legg til ressurser». Så kommer jeg ned til poeng, det skal jeg snakke om et lite øyeblikk, men nå går jeg til selve hoveddelen av denne oppgavetypen, og den heter «Legg til rubrikk». Jeg trykker på denne her, og så kommer jeg inn og skal velge da en ny rubrikk. Hvis jeg har laget en rubrikk fra tidligere, så har jeg muligheten til å trykke her på «Last opp rubrikk», og så kan jeg gjenbruke denne rubrikken flere ganger. Men i denne filmen så starter jeg fra start, jeg trykker på «Ny rubrikk», og da kommer jeg inn i dette vinduet. Da har jeg igjen skrevet inn navn på oppgaven, altså titel og en beskrivelse av oppgaven. Så må jeg si at jeg er ikke så veldig glad i disse nivåene de har valgt standard her i Teams. Så jeg velger å gjøre litt forandringer. Utmerket beholder jeg. Her på bra så sier jeg i stedet veldig bra. Og på ganske bra, der erstatter jeg den med bra. Og så i hvert fall så synes jeg dette er helt feil å si dårlig til elever. Vi gir ikke den tilbakemeldingen. Så den synes jeg er helt borte i natta, så jeg velger i stedet å skrive rom for forbedringer på denne måten. Og så skriver jeg inn oppgaveteksten med vurderingskriteriene. I min eksempeloppgave har jeg tatt utgangspunkt i kildehenvisninger. Her har jeg skrevet inn forskjellige nivåer av bruk av kildehenvisninger. På denne måten så vil elevene få en veldig oversikt over hva som skal til for å nå de forskjellige nivåene. Så er det en stor diskusjon om bruk av karakterer og poeng i skolen eller ikke. Derfor så har du en mulighet til å slå denne funksjonaliteten av eller på. Nå skal ikke jeg ta stilling til det ene eller det andre, men jeg skal vise deg hvordan du kan slå på poengberegning. Og da trykker jeg her på poeng, der står det nei, og nå går jeg i stedet opp i høyre hjørne, og så klikker jeg slik at det står ja. Jeg har muligheten til å forandre på denne poengskalaen hvis jeg måtte ønske det. Jeg vil også nevne at hvis du for eksempel bare vil ha tre nivåer, så kan du trykke her på søppelbøtta og fjerne det ene vurderingsnivået. Ønsker du fem nivåer, så kan du gå her og trykke på pluss for å få et femte vurderingsnivå. Da har jeg lagt til et vurderingskriterie til, og grader av måloppnåelse som jeg skrev bortover her. Det du også kan legge merke til er at i sted så sto det 100% under det første vurderingskriteriet. Nå ble det automatisk fordelt til 50-50. Jeg kan gå inn manuelt her og si at den første den er verdt 60, og den nederste er verdt 40, hvis jeg måtte ønske det. Når jeg er ferdig, så trykker jeg her nede på «Legg ved». Da er rubrikken lagt til inne i oppgaven. Da skal jeg bare vise hva vi gjør videre før vi tilordner denne oppgaven. Jeg går og velger hvilken team dette skal være. Jeg kan velge å legge den til flere team samtidig hvis jeg ønsker det. Jeg kan gi det til alle elever, eller jeg kan gi det til enkeltelever. Hvis jeg ønsker grupper, så må jeg klikke på de forskjellige elevene for å tilordne dette. Jeg velger i dette tilfellet alle elever. Så går jeg inn, og så setter jeg en dato for innleveringen av denne oppgaven. Og så vil jeg kanskje ikke at man skal jobbe så sent på kvelden, så jeg går inn og forandrer klokkeslettet for eleven, og sier at den skal leveres klokken 8 senest den kvelden. Nå er jeg klar for å enten trykke på lagre, eller så trykker jeg på tilordne, og da sender jeg ut denne oppgaven til elevene. Da har jeg gått inn på oppgaver, og så kan vi se hvordan det ser ut for eleven. Her ligger oppgaven min. Eleven klikker seg inn på oppgaven.
får opp oppgaven, og det som er viktig her nå, borte til høyre, så har eleven vurderingskriteriene som jeg som lærer kommer til å vurdere oppgaven etter. Den kan se på vurderingskriteriene underveis. Så hvis man trykker på lukk her, så går man inn, ser selve oppgaven, og så kan man trykke på legg til arbeid for å laste opp sin PowerPoint-presentasjon for eksempel. Da kan vi se at PowerPoint-filen er lastet opp og ligger der, og da går eleven opp i høyre hjørne og trykker på lever inn. Øverst på toppen så ser vi dato og klokkeslett for innlevering. Da er jeg tilbake for å se hvordan det ser ut for læreren. Her får jeg en merknad i teamet at det har skjedd en aktivitet. Her ser jeg på selve oppgaven at en av fem studenter har nå levert. Jeg trykker meg inn i selve oppgaven, og jeg ser nå at Eva har levert oppgaven sin. Jeg kan nå gå inn og se på oppgaven til Eva. Jeg trykker på innlevert. Da åpnes PowerPoint-presentasjonen til Eva inne i Teams. Jeg kan tegne på den hvis jeg måtte ønske det. Jeg kan åpne den i vanlig PowerPoint, legge på kommentarer. Jeg kan gå inn for eksempel i bånd av siden og skrive inn lærerkommentarer på forskjellige lysbilder. Jeg kan gå inn og bruke tegneverktøy for å utheve ting, for å fortelle om ting og så videre. Og så går jeg tilbake til teamet og går tilbake til selve oppgaven. For her inne kan jeg nå gå inn, og så kan jeg skrive en tilbakemelding på selve oppgaven. Men det som kanskje er det mest spennende av alt, da går jeg inn og går på rubrikkene. Og så velger jeg på kildehenvisninger, og her får jeg opp de fire nivåene. Og dette synes jeg var veldig gode kildehenvisninger i denne oppgaven, så da trykker jeg her på dette valget. Og så går jeg videre med pilen til neste spørsmål. Og da kommer jeg til bruk av bilder. Og jeg synes kanskje det skulle vært brukt mer bilder, så da skriver jeg inn her som bra. Jeg har mulighet til å gå ned her og skrive en kommentar på selve bildebruken til Eva inn i dette her, som vil komme opp når Eva får tilbake denne tilbakemeldingen fra meg. Når jeg er ferdig med å gå gjennom selve oppgaven, så kan jeg gå opp her og trykke på fullført, og så kan jeg skrive inn en samlet tilbakemelding på hele oppgaven også, og så kan jeg trykke på returner. Og så går jeg eventuelt her oppe på toppen videre med pila til neste elev, eller jeg kan gå på drop-down-menyen og velge neste elev i innleveringskøen min. Og her kan du se til slutt hvordan det ser ut hos Eva når hun får tilbake oppgaven sin. Hun får se at hun har fått 80 av 100 poeng, og hvis hun lurer på hvorfor, så klikker hun på vurderingskriterier. Og så ser hun hva læreren har gitt for noe i forhold til tilbakemeldinger basert på de rubrikkene vi har laget i denne filmen.